Så drister jeg meg til å spør, hvordan er nå dette her? Når hjertets siste slag er slutt, hva er det da som skjer? Er det bare slutt, og hva er i så fall det? Hva er ingenting, kan vi begripe hva det er? Eller er det noe som alltid vil være det beste og fineste i oss, det vi ikke kan forklare? Det må være lov å håpe på at slutt ikke er slutt, eller blir linjer til alt vi kjenner simpelthen bare brutt. Jeg vet ikke hva jeg tenker, jeg vet ikke hva jeg tror, men lign er det nok av i den verden vi nå bor. Jeg ønsker meg noe fint, jeg ønsker meg nok fred, og at vi alle skal være glad og like oss der vi er. Så drister jeg meg til å spør, hvordan er nå dette her? Når hjertets siste slag er slutt, hva er det da som skjer?